Ja. Hjertelig velkommen til denne YouTube-videoen da. Her er da Roar Stokke. I denne videoen er vi tilbake på Fortnite. Og vi skal spille modusen Creative. Og vi skal gjøre en slik en Neymar Death Run. Så det er bare å stålsette seg og gjøre seg klar. Og her er vi i gang. Vi er jo da selvfølgelig på Parc des Princes. Som Neymar spiller på. Vi starter med å ta en liten Wipeout Challenge. Og da spretter de her også da. Det er da allerede første nede. Vi hopper videre. Ja. Vant til å dive da, Neymar. Hopper jo greit ned i vattnet der. Hvordan i all verden skal man komme seg gjennom det styret her? Jeg skjønner ikke helt hva vi skal gjøre her. Svekk meg gjennom første del en gang. Ja, det var litt for komplisert for min del. Men vi hopper over her. Pent. Oi, det skytes her da. Satser vi at vi kan hoppe over her. Ja, i all verden tror jeg det her. Vi hopper videre, ja. Den er god. Tenkte jeg bare å ha en ting å gjøre. Får bare hoppe gjennom. Ja, se her. Aldri skrittene, nivå 3 nede. Og vi får slik en impulsgrenade. Se om vi klarer å skyte oss opp der da. Nei, skyte oss over. Det var ikke akkurat ideelt det. Vi prøver igjen. Og det er perfekt. Da skal vi opp til neste. Aldin sklitrer ned, og der er nivå 4. Fullført. Skal vi skli ned her også da. Det kan jo masse mening i Roar Stokkes hode. Kanskje jeg må hoppe tidligere. Ellers kan jeg hoppe ned i vattnet igjen. Ja, Neymar er jo glad i svømme. Ja, Neymar må på stupekurs her, det tror jeg. Går mot en sakte død her. 360. Det der er 10 stilpoeng, det. Nei! Der har vi centimeter fra scoring. Og der, nivå nummer 5. Og her skal det balanseres da, for Neymar har ikke spesielt god balanse her, brasilianeren, er ofte på bakken. Men det ser ut til å gå greit så langt. Alltid hele skrittene, og her skal det hoppes gjennom noen ringer da, på nivå 7. Dette kan ta seg tid, merker jeg. Fordel å hoppe også, da. Det må da være lov å komme seg forbi ring nummer 2 her, må det ikke det? Oi, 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 her er jeg på ring nummer 2. Runde nummer 7. Vi prøver oss på nummer 8. Ja. Oi. Det må da være mulig å få dra på Klaas Olsson og kjøpe ny vifte. De her funker jo ikke. Er det mulig å gi opp her da? Kan jo ikke det. Neymar gir aldri opp. Mye mindre enn sitt på bank da, selvsagt. Jeg har gått til nesten 10 minutter allerede. Eller er det bare å gå planken, er det ikke det? Ja. Skulle nesten tro jeg var i kaptein Sabeltans verden. Her skal det hoppes planke fra den sorte dame, som en klarer å hoppe helt bak her. Ja, og så ta litt fart. Det hjelper jo heller ikke spesielt godt det der. Dette er vel strengt tatt feil tidspunkt å øve på militærstup, er det ikke det? Oi, se her. Her har Neymar blitt en alien. Hva er verden som foregår? Hjelp. Nivå 9 endelig fullført. Champions League-trofeet skal løftes. Vi skal høyt opp i skyene. Tar den lette veien ut da.
For å se det sånn, denne skarpeste kniven I skuffa når det gjelder deathrun. Jeg vil nok heller se på meg selv som en first prize kniv. Begynner å bli ganske god på de to første hoppene her nå. Det bare det tredje her som litt... Nei, der! Jeg var jo der! Jeg var jo der! Dommer! Er det mulig? Endelig på deg inn I blå igjen da. Kan vi unngå å hoppe I taket? Ja, det gjør vi også. Over til grønn. To hopp igjen da. Litt for nærme for min smak. Og for Neymars smak da. Over til nivå 11. Tilbake I vattnet der altså. Kan ikke fort ende opp som chicken nugget, så hopper inn I det der. Ja, den der kan jo ikke gjøres bedre da. Og så nivå 12. Ja vel. Det mulig å få til ett nivå uten å dø 10 ganger? Værst at man må få til 6 hopp på rad. Sliter jo med 2 her. Nivå 12 fullført. Over til nivå 13, og her skal det klattes opp I bakke. Og der det over. Neymar sin death run rett og slett over. Skulle nesten ha likt å vite hvor mange ganger jeg har dødd der. Det var vel en god del. Etter å ha brukt usannsynlig lang tid på Neyrun, så må vi nesten gå for noe lett, da må vi ikke det. Og dermed har jeg gjort klart en 100-level default death run original fra Jadoozle 96. Hoppe inn I her da. Dette skal jo være en blanding av de 100 letteste nivåene noensinne I death run. Og vi skal se hvor lang tid det tar før godeste stokket får siden første død. De første levelene var jo ikke akkurat utfordrende. Her ser det litt vanskeligere ut da. Prøv å unngå å hoppe ned I her. Ikke og ikke. Der har vi vår første død etter 7 nivåer. Og det andre også. Litt forskjell på levelene. Virker jo 10 ganger lettere. Oi! Hva I alle dager? Hvor kom du fra? Vel, vi går videre. Oi! Der gikk det litt for fort for mitt eget gode der. Nok et såkalt minefelt da. Nesten trodde det var Jeremina. Jeremina også umulig å komme seg forbi, men det klarte vi greit med de her minene her. Vi på nivå 50. Tok oss et kvarter da. Har dødd hele 30 ganger på den letteste death run noensinne. Spent på å se hva tar det blir til slutt her. Skal vi opp I 3 siffra. Her vel ikke akkurat Neymars vanlige tempo. Jeg vant til å springe I 170 millioner kilometer I timen. Ser I hvert fall sånn ut som man glir gjennom forsvaret. Men der gikk det alldeles sakte her. Inn I hjørnet. Nei, eller var like utenfor. Var et lite stangskudd. Skal bort til det hjørnet der da. Legg den I lengste. Uten noen som helst hindringer. Her har vi 70. Nivå 70, 30 nivåer igjen da. Ja da, nå går det jo I lekende lett. Her tar vi det beste mortempo. Bare forbi noen varer her I butikken. Oi, her har vi et garn også. Stopper for å kjøpe det. Ja, gratis nivå her. Får en på kjøpet. Her jo bare tull. Det bare rør. Og her vi på siste nivå.
destroy the default kill to win the game. Oi, her har vi Manchester United-fansen. Gjerne dø alle sammen. Og der har vi fullført denne banen. Seieren vår. Vi døde hele 55 ganger på 100 nivåer, som skal være den letteste. Så det gikk jo ikke akkurat strålende. Men jeg takker for følge. Gjerne abonner. Legg igjen en liker. Trykk på bjella. Jeg var Roar Stokke, og vi snakkes allerede neste gang.